Livredning og førstehjelp ved drukning er en viktig del av pensumet for elevene ved Redningsselskapets sommerskole. Så langt i år har 37 mennesker mistet livet som følge av drukning. På samme tid i fjor hadde hele 52 mennesker omkommet ved drukning. 37 mennesker er uansett 37 for mye. Vi i Redningsselskapet har som visjon at ingen skal drukne, og jobber hver eneste dag med ulike tiltak for å hindre drukning langs stranden, fra brygger, fra båter, mens du svømmer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 mennesker mistet livet i drukningsulykker i juni. 3 av dem skyldtes fall fra land og brygge. 2 skjedde under bading, mens 2 omkom fra kano og kajakk. Bare 1 av de omkomne druknet fra fritidsbåt. Redningsselskapet har en konkret oppfordring til alle som skal ferdes på og ved sjøen i sommer. Det viktigste vi kan gjøre alle sammen er veldig enkelt. Løft blikket. Enten du er i båten, på brygga, på stranden, i kajakken, løft blikket, se rundt deg og meld fra hvis det er noe som ikke er som det skal være. Sommerskoleelevene vet i alle fall hva de skal gjøre om de finner noen livløse i vannet. Hvis man ikke puster, så må man ringe ambulansen. 113. Han tar 30 hjertekompresjoner. Munn til munn 2 ganger. Du skal egentlig holde på helt til sykebilen kommer da. De kan det. Det er kjempebra. Tenk hvis alle barn og unge langs hele norskekysten over innlandet kunne lære seg det dere har lært nå. For det viktigste vi gjør, det er å hjelpe hverandre. Og de som redder flest liv er faktisk de som er til stede og kan hjelpe å gjøre de riktige tingene når noe skjer. Er ikke det fint å tenke på? Ja.